about that. Odda, vi har kveldsmatpause. Men ja, du spist kveldsmat? Mm. Se! Wow, her var det bra fint. Var det fint her, Sofie? Nei. Oi, var det godt? Med mat på brygga. Vi skal ikke gå uti. Da synger hun sakte for elve små troll, de vakreste ord hun kjenner. Vi er rett ut på Værnes. Nå har vi frokoststopp. Så vi har kjørt hele natta, eller Morten har kjørt hele natta, og det har egentlig gått veldig bra. Ungene har stort sett sovet. Sofie har litt feber. Så hun har vært litt urolig. Men alt i alt så har det gått veldig bra. Så nå skal vi ha en liten og fin pause her, og så kjører vi videre. Og så regner jeg med at vi er på Mo om 8 timers tid, kanskje? That's correct. Vi sitter her. Får du sitte lamme? Du går jo til det her, du. Å, sånn skal mamma lage. Nå lager mamma til dag. Nam, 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 nam. Her har jeg en liten bonusstopp her. Ungene har kjøpt seg så kule solbriller. Men det er kul!
lei. Nå har vi noen timer igjen. Du er ikke gris. Det blir så dumt. Det blir så mye gris. Skal du ha vann? Nå er vi jo i Steinkjær. Så skal vi kjøre cirka 5 timer til. Tror du det holder ut det? Nå er vi kommet til Trofors. Her skal vi ta en liten lekepause og matpause før vi kjører videre. Ja, ketchup. Nå er vi klar for lunsj. Ja. Det er se på han der, sånn. Ikke tål lys eller lyd. Nei, nå er vi på ytterstreka. Siste biten. Alle du, ikke slå av støvsugeren! Hvem var det som kom? Det var morfar og Dan Adam! Adam, heia! Hvor koselig! Hei! Er det Sofie som kommer? Er det Sofie? Hei! Å, mormor! Hei! Hvor er dere? Du kom da bare på sni. Er dere plutselig hjemme hos mor? Var det litt rart? Hæ? Skal du spreng på plana? Hvor du vil henne? Hvor du vil henne? Skal du komme på mormor? Det heter mormor. Kom hit litt. Så fortell meg. Har du sett deg i bilen helt til nå, Sofie? Herlig, du er sant! Er det mor og mor som bor der? Sofie! Har du bodd der, du? Kom hit litt! Husk! Kom hit litt, du, Fjøkken! Skal vi komme seg der? Litt fra meg. Ha det!